tror han gjerne ville vært her for å prøve å spille seg inn i den OL-troppen, for det er langt fra at han er sikker i den. Så det er mange som sitter og ser på hjemme i Danmark også, som lurer da på hvordan de som er her nå gjør det hele. Det viser jo det hele. Når Mikkel Hansen er usikker på en OL-tropp, så viser det litt hva de har bak der. Norge med Grøndal i playmaker og Kolstad spiller i Setteblom og Sagåsen. Sebastian Barthold starter på venstre kant, har løpt overgang her. Bjørnsen motsatt, og Øverby inne på linja. Får vi se da, Setteblom. Den er høyre bekkeposisjon der Norge mangler altså veldig mange av sine fremste. Og vi er nødt for å ha alternativer inn mot et OL der vi da skal møte danskene i gruppespillet. Setteblom! Han er nær ved å redde den. Her treffer Setteblom på den første. Det er så deilig! Viktig for han, viktig for Norge, at vi greier å få uttelling fra den høyre bakspillerposisjonen. Også vi følger med en gang her da, Magit Kvitlik og de andre kommer. Bjørnsen slår vekk den. Og den er da til Setteblom. Han redder den jo, og så slår den opp i hodet, og så nikker den inn faktisk i eget mål. Så er det ikke rart at Jakobsen og Nilsen ler litt av den. To av de store tilvekstene av Pytting på Gitzel da, med stortalentet Arne Olsen i bekkerekka. Styrt over til Final Four i Champions League, Thomas Arne Olsen. Vi begynner bra bakover, vi fighter, vi slåss, vi er aggressiv, vi er fremme og plukker på danskene og får applaus, velfortjent. Så er det en Magdeburg-kjenning der i Salzburg inne på linje. Emil Jakobsen venstre kant, og en ungguttene, Oskar Wind på høyre. Der er Arne Olsen med en gang. For et Aalborg-lag da, som har slått seg til Final Four Champions League-finalen igjen. Dit skal jo også Norges kanter. Barthold og Bjørnsen. Det er rekordmange norske da. Fem herrespillere i Final Four. Men det er klart at danskene har et klubbelag der, pluss to pappesker med spillere. En del mer det. Setteblom kan justere avstanden litt. Gå av, skape litt overtall innover. Den er bedre. Sagåsen slipper til Grøndal. Begge de to som bommet mye på torsdag har truffet på sine første nå. De greier ikke å følge Pytlik tilbake. Han løper fra alt og alle, direkte fra avkastet. Det går i en vanvittig fart der. Sorry, unnskyld, nå Arne Olsen, beklager. Det går så fort at det er nesten ikke mulig å se hvem det er. Men det var Arne Olsen. Det var Arne Olsen. Pytlik begynte forsvarangrep. Ja. To mål av 22-åringen til Aalborg. I en superrask kontra. Og så er det Pytlik ut, og så kommer Simon Hall, altså det er en Aalborg-spiller, inn med Starkstrup. Det var jo midtforsvaret til Aalborg en periode. Barthold, strålende. Blomst herjet her på torsdag. Barthold kan herje der på en lørdag. Rekker knapt nok å få inn Ek Aga. Før det smeller andre veier, og så er Bergerud der. Det er tatt av blokket fra kanten. Tar den første fra Emil Jakobsen. Og så er det nesten innspill fra Grøndal. Får ikke Bjørnsen tak i, og da... Det er i hvert fall ikke noe nesten Nikolaj Jakobsen og danskene holder på med i ankomsten her. Det er ekstremt hurtig også. Og Saugstrup slutt på det, sist på det. Det er meget god å straffe da feil som skjer fram av Grøsnesen. Men tre fine skåringer til Norge også innledningsvis. Som er ute på Setteblom. Etter at lagene møttes i VM-finalen i Danmark i 2019, så har jo Norge tatt en bronse etter det. Danskene har fortsatt å ta medalje etter medalje. Sagåsen der prøver å finne Øverby. Det går så fort.
Ja, det må gjøres noe her. Der har vi da en av nykommerne, Oskar Wien. Håper å forsøke til innspill på linja da, som ikke vi lykkes med. Sånn at danskene straffer med en eneste gang. Se da, også danskene da, hadde med seg veteran Hans Lindberg og Johan Hansen. I EM, begge er ute nå. Kanskje reiser ikke med en spesialist på høyre kant. Prøver unggutten Oskar Wien nå. Kanskje er det Kirkeløkke og Hoxer som er skadet. Ingen spesialister. To høyrebekker som kan spille høyre kant også. Setteblom, der har du en mulighet. Og så... Det blåst mot Grøndal. Ja, det er han som får feilen der. Så rekker ikke vi å komme oss tilbake. Jeg er ikke i nærheten av å straffe danskene som setter fart kontra Emil Jakobsen. Det går så fort da, når vi gjør disse feilene fremme. Et par innspillsforsøk har blitt kontringsmål. Den feilen der, vi rekker ikke å løpe og bytte tommel opp fra Nikolaj Jakobsen. Ja, så da må man enten løpe enda raskere, eller la være å feile. Det er definitivt en fordel. Gjør det siste, la være å feile. Selv om man skårer, er jo danskene lynraske med å få ballen videre. Da er det i hvert fall mulig å komme seg hjem. Setteblom da, to skudd, to mål. Her annerledes igjen på torsdag, og det var to skudd og to bom. Det er det på speltet så langt inne. Han er godt innenfor 9 meter, setter foten på 8 meter. Kommer opp og skyter det skuddet ned. Ja, Reinken hviler. Abelvik Rød Tønnesen ute, Tangen skadet. Dette mål av Setteblom. Han står jo med en OL-plass for han også. Pyrtik. Det er lynraskt i det etablerte også. Godt falt hjem på finalstart og forsvarsspiller når de går opp for å skjute. Kommer ballen inn til Øverby. Han jobber sterkt med det. Ja, det er en strålende start av Gabriel Setteblom. Jeg synes han justerte avstanden litt. Lærte litt kappen mot kroatene, kanskje. Her er han halvmeter unna når han setter finta. Da greier han å være med å skape overtallet. Finner Øverby inne på linja av straffe til Norge. Emil Nielsen mot Tobias Grønda. Setter den første fra 7-meteren Grønda. Ja. Grøndal og Setteblom. To bom på to forsøk på torsdag. To skåringer på to forsøk nå denne lørdagen. Har jo kommet igjen, fått mye ansvar nå, Tobias Grøndal. Rotet seg litt bort mot kroatene, men Norge vant likevel. Hadde jo en strålende OL-kvalik. Pyrtik igjen. Blir reddet. Og så går han særlig tvil der, Sagåsen. De dekket opp der, han fant ikke en god vei med ball. Samme like stor vilje som Dansen har til å løpe. Men det ble ingen andre som var med. Vi kom med to kanter langt frem, og så kom vi med Sagåsen. Ingen andre var med og holdt det trøkket. Da var det ingen å spille til. Nei, vi så jo da mot Kroatien på torsdag, hvor vi berømmet Norge da, for å finne seg selv litt tilbake til suksessformelen. De enkle målene setter fart i kontraen. Det var mot Kroatia. Det var også med Christian og Sølven på banen, som er flink til å jage laget fremover. Ja, det var helt annet her, og Sølven hviles litt i dag. Skal spille mye mot Argentina i morgen. Det er et bra angrepp. Sagåsen er sist, og Grøndal aller sist. Vinner duellen Sander Sagåsen. Mister Gidsen-ballet. Det er klart at hadde dette vært OL-kampen, så hadde også Sølven vært med i forsvar. Grøndal trykker. Arnoldsen havner inn i feltet. Setteblom er våken. Ja, har ikke samme farten som dansker innledningsvis, men vi har mye annet som er bra. Ser han der, når han bryter av mot Arnoldsen, og så kommer halv fra feltet. Her, ja. Grøndal. Med 4 mål på 4 forsøk på 10 minutter. 2 fra 7 meter.
Stor forskjell fra hva vi så mot kroatene. Skjerpa Tobias Grøndal. Han har ingen. Ja, vi greier å svare opp fint da, når danskene gjør en feil. Det er et innspillsforsøk. De får noen ting for. Viktig at Bergerud får den rask fram. Det er Norge som plutselig var i 2-0 ledelse. Daga og Solstad inne i midtforsvaret nå. Øverby og Grøndal på benk. Se på noe glittrende av Mathias Gitzig. Det er en fantastisk fotballspiller. Løpningsforandringene. De kommer jo inn i hvert sitt mesterskap. Gitzig og Pytlik. Fornyelsen og foryngelsen til danskene. Og så da, første A-landskamp for Benjamin Hallgren. Han gikk fra Follo til Haslum i sin tid, et år i Frankrike, og så nå i danske Ringsted. Hentet inn her da, en litt annen type. Litt mer sånn som Sønde nå. Akkurat den store fysikken, ikke det råeste skuddet, men raskt fintesterk. Og har også muligheten til å spille på begge posisjoner på høyre siden. Prøver seg mot halv med en gang, og serverer det. Det er assisten i første angrep. Leverer den til bakhold. Svarer opp på en strålende måte. Både Setteblom og den der da. Innspillet kommer, så er Aga framme. Han piker til. Oskar vinner seg ute på kanten. Svarer på begge forsøkene sine. Er det Norge som kickstarter? Oi, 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 oi. Hvilken praktfull avslutning av Sebastian Barthold. Et lite kunststykke. Får seg en smell der også. Med en mann i ryggen. Presset langt ut. Og så med håndledd for å flippe den forbi Emil Nilsen. Ja, det er strålende. Greier å holde armen høyt og få den i det lange hjørnet. Får seg en smell i hofta. Men morsomt å se. Trøkken, farta, viljen i det norske laget. Kunstskåring. Henger med på farten til Danmark etter hvert. Jeg tror at vi blir løpt fra, og så... Ja, det er ikke noe å si på den. Var det? Det er Hallgren som i... Duellen med Simon Pytlik blir rett og slett hengende etter. Det går så fort, ser vi her. Var det vel velkommen på A-landslaget og Simon Pytlik. Blir det litt forsvarsprat da med landslagssjef Ville. Da er det fem igjen. Gitzig som skyter en ball inn til Saugstrup. Rødt Bergerud da, for å ha seks utespillere. Startoppstillingen da, med Øverby ute, Solstad inne på linja. Setter Blom. Ja da! Strålen igjen. God avstand. Gode fitter avslutninger nå, og så var det det å komme seg hjem igjen da. Kom seg hjem, får organisert seg. Danskene må starte etablert. Vi ble kontret i senk innledningsvis, fått litt mer tak på det nå, men så... Med en spiller mindre så blir det vanskelig når Pytlik var til rop med den. Så
sprengt rett og slett helt ut av det hele. En liten passningsfinte, og så passer den igjen nå. Men Setteblå, hvilken landskamp han har gjort de første 14 minuttene mot danskene. Ja, han kom jo inn som reserven for reserven i turneringen i Danmark i januar før EM-et, som ble en skuffelse. Ja, Rambo som var reserve tok korsbåndet, og Setteblå ble hentet. Det er behov for gode prestasjoner i den posisjonen. Ja, vi mangler mange. Utvisning. På Simon Hall. Ja, holder i trøya til Solstad. Tilbake i Danmark han også da, etter en tur til Flensburg. Det virker i overlaget da, Simon Hall. Det er 100% fra Barton. Ja, vi nevnte det 11 målene til Blons på torsdag. Ja, perfekt vurderinger igjen. 4 på 4. Ja, det er jo da to målvakter som rett og slett bare har vært bort i ballen en gang hver. Emil Nilsen, en av de aller aller beste i posisjonen. Bergerud også bytta ut da med Christian Sæverås i det norske målet med en redning. Ja, de har en redning hver. Ja, Emil Nilsen som ofte er vant til å stenge for Barcelona og Danmark. Får kjenning med den ballen Sæverås, men det blir en straffe ut av det. Det er vanskelig å stoppe. Kommer med det trøkket der, Simon Pytlik. Går over, Setteblom blir for tøff i den neste duellen. Jakobsen da. Ja, takk. Ja da. Ok. Tok lobben, ja. Like greit. Så straffeskytter. Måten han gjør det på. Det var litt nede i sånn skåringsprosent i EM som var. 65% da. Litt under det han pleier å ta. Og her står han litt og sover når Bjørnsen kommer i dørvinklet. Ikke Løvqvist da. Bjørn Grommolvakten som har kommet inn. Han står på sin venstre fot, løfter den høyre. Da skyter Bjørnsen på innsida av han. Ja, han ble altså 13 skåringer til Norge, 11 til Danmark. Vi har passert akkurat 16 minutter. Ja da, det har vært fartfylt. For å si det mildt. Ja, det har vært betraktelig bedre offensivt enn defensivt. Ja da, og det fortsetter offensivt ved Gitzel. Det rekker aldri å gjøre bytte. Bra. For Sagosen sitt første også. Straffe dem, straffe dem. ...26 skåringer på 16,5 minutter. Ja, ok. Nå er det timeout. Takk for det. Skyd og Sander kan komme. Og så vil vi godt have lidt ro derovre, så vi ikke fik alle afslutningerne ude på venstrefløj. Men det har vi ikke fået. Der er alt for meget uro over i den side der. Oscar bytter med Niklas. Niklas tager bakken. Simon skifter med Lukas. Sautrup skifter med Hør nå, nå er det for ofte at andre forsvarer må hjelpe, ikke sant? Største forsvarjobben må være tydeligere, litt høyere, vi med? Og så, Gabriel, når det er Kotters kommer, så skal vi ikke tvile, vi med? Men første forsvarjobben... Hjelp på gitt, skal vi hjelpe! Ja. Ja. Nå kommer det kanskje 5-1 her oppe. Men fortsett med stort spill først, og så kan vi kutte det til det små spillet etter på slutten der. Fordi da får de ikke det de ønsker der i deres forsvar. M1, så kjører vi.
spilleren som har gjort mye jobb fra høyre kant. Løper overganger. Lukas Jørgensen, Flensburg, inn på linja. Kirkeløkken har jo da løst den rolla. Ja, først og fremst så er det viktig defensivt for det danske laget også da. Da kan de skyve Pitlick ut på kanten. Mot Simen Lyse. Ja, det bytteri. Det var jo. Pitlick står på den ene kanten, og så får Gitzel stå på den andre kanten. Så skyver de spillere inn. Ja, så går da puslespillet. Angrep forsvar opp. Lukas Jørgensen rett inn med Saugstrup I midten. Lyse inne her. Solsa jobber og jobber. Blir stoppet av Kirkeløkke. Bare å spinne rundt 6 meter. Da om å lyse. Var I ferd med å tre, kom igjennom, fikk ikke ball. Setterblom får frikast. Armen på passgift oppe. Han har sett bra ut lenge nå. Pass på ikke gå seg fast. Altså man tar litt sånn nødskudd der, Grøndal. Løvqvist får sin første redning I det danske målet da, debutante. Ser ut som han skal bli slått over enda, og likevel så får han sendt av gårde skudd der, Gitzel. Og det utligning. Ja, ser jo da Mikkel Møller Løvqvist da. Bjerring Bro Silkeborg, spilleren 21-åringen. Yngre landskampen for danske. Kevin Møller måtte melde forfall. Ble ringt opp I går kveld. Se den der. Han får Aga Dytte Jørgensen inn I Gitzel. Og likevel så får han satt det skuddet helt ned I hjørnet bak Sauerås. Fenomenalt. Fordel da for Mikkel Løvqvist at han har Møller til etternavn, for han står I drakta til Kevin Møller. Det egentlig to forskjellige størrelser, men det står på Møller bak. Da det greit at M. Møller har Møller som mellomnavn. Lyse. Ah, legger den til Bjørnsen som har kommet fra høyre kant. Har rennet fart på 9 meter, men det rett I blokka, og da det rett I kontran. De feiler der. Sauerås sjansløs mot Gitzel. Norge setter fart før danskene etablert. Setterblom. Solstad. Ja, får en rask utligning der. I en god duellspill, Setterblom. Hun var greit å stå på akkurat der, lage et brunn. Ja, første kampen I dag altså, mellom Kroatia og Argentina, endte 20-19. Da har vi spilt I 20 minutter og står 15-15. Ingen dag lik, og ingen kamp lik heller. Litt annet tempo her. Laga for tøft da, river og drar I Lukas Jørgensen. Ulikt da, men Simon Hans fikk utvisning for på motsatt side. Det dyttes, dras I trøya, dyttes over henne. Rydde fransperioden til Norge da. Vannmark hatt igjen. De har forsvaret seg. Det mindre. Kirkeløkke. Der kom Sauerås til redning. De velkomne, vi har hatt én redning. Til hver av de 4 målvaktene. Bergerud startet, gikk ut med 1. Sauerås kommet opp med 1 nå. Etter å fortsette. Frikast da til Pitlick. Følges litt grann igjen da. Det var jo mange år hvor det var Niklas Landin I mål og Mikkel Hansen ute som reddet medaljene for danskene. Og når de borte, så spinner de videre altså I det ene verdensmesterskapet, så kom Gitzel, og så kom Pitlick I det neste. Og selv om de ble
Nummer 2 bak Frankrike I EM sist, og har de jo vunnet 3 VM på rad. Og her de to I fin samspill. Det Gidsel, og det Pytlik. God bevegelse også av Lukas Jørgensen, som står inn I midten og så trekker utover når Gidsel kommer. Jeg må skape det rommet da, for Simon Pytlik. Det vanskelig å stoppe den duo der, når man har 6 forsvarsspillere, og med kun 5. Kommer Øverby inn på linja igjen. Lyse har da tatt plass til Sagåsund. Setteblom og Grøndal står. Litt upresist. Mye bedre I duellspillet sitt hele veien, Gabriel Setteblom. Ja, der knasset. Feilbreier på det første Simen Lyse, og så smeller han inn den der. Rekker Sæver også å komme inn I mål også. Kjempefordel. Alltid en fordel. Og vanskelig å gå hurtig til midten. Forrige sesong også, så startet Simen Lyse på benken til Kolstad. Nå han viktig for landslaget. På mange skritt, Mathias Gidsel. Ikke følge Nikolaj Jakobsen. Nei. Og ikke følge Gidsel. De som bestemmer, mente at det var sånn. Og da blir det sånn. Ja, prater Nikola Jakobsen på seg det gule kortet også. Sparta mye dyr terapi da. Her vin. Altid godt det. Bjørnsen på overgang. Grøndal får inn den også. Den femte. Vinner duellen igjen, Tobias Grøndal. Ja, fullt lag igjen. Ek Aga tilbake. Kommer hjem og får etablert seg. Ruller ut på kant, og der Emil Jakobsen solid. Ja, det går fort når de setter tempo og trøkk der. Det ikke så mye vinkel han trenger heller. Jakobsen det. Grøndal. Tre steg går opp på høyre foten. Da bare svever han igjen om. Forsvinner fra midten Lukas Jørgensen. Det to lag som møtes I gruppespill I OL nå. Og... Nikolaj Jakobsen opptatt av dommerne, ser jeg. Ja. For mange, han mente det var mange skritt på Grøndal. Holder på fortsatt. Stund vi har sett Barton. Det siste vi så, så var det akkurat på samme måte. En perfekt scoring. Ja, jeg synes det nydelig. Vi har gode kantspillere. De lager mål, og det viktig at vi bruker dem også. Flott utspill fra Simen Lyse. Da bruker vi bredden I banen. Ja. Hadde jo 11 på blåns fra venstre kant. 7 fra Bjørnsen høyre. 18 mål altså fra de to kantene mot Kroatia på torsdag. Da Bjørnsen 2, Barthold 5. Så de to svogerne, de 7 på 7 nå. Holder det gående altså. Slipper den inn til Lukas Jørgensen som sikker. Setter blå. Det straffe. Og 2 minutter. Det Lars Andersson som akkurat har kommet inn. Setter blå har vært flink til at angripe det rommet etter at Grønland har satt trykk. De kommer innifra. To straffer. Lurer da debutanten til danskere på denne også, Grøndal. Har Emil Nilsen sitter på benken. Kjører da unge Løvqvist. Skal han gjøre noen endringer før det kommer til pause. I drakta til Kevin Møller. Andersen Pytlik Gidsel. Målet åpnet da. Danskene som mangler igjen. Lyse stopper det forsøket til Gidsel. Godt tak I treet da, river han over henne.
skal holde på da. Spiller mindre. Utfordrer å sette Fintro på frikast. Her Mathias Gitzel. Backhand ut til Kirkeløkke. Her server oss har et godt tak på Kirkeløkke. Han har to redninger, begge fra nevnte danske. Barthold fortsetter å brillere. Klitterende. Først målvaktsredning. Ankomstskåring av Norge. Han rasende da på Mathias Gitzel som slipper til Barthold der ute. Nikolai Jakobsen. Tilbake to måls ledelse da, Norge. Da de 20 mål på Danmark også. Første gang ikke ferdig enda. Ja, det er helt vilt. Men det jo ikke det at danskene ikke henger med, liksom. Sånn her ved Gitzel. Det jo to lag som skal møtes i OL da. Det noen vurderinger de gjør. Om de vil gjerne vinne, men tar de ut alt. Norge for eksempel har jo satt Christian og Sølven på benk her. Hallgren tilbake. Jakter debutmålet sitt. Så rekker de akkurat å bli fulltall i danskene. Sagstur kommer tilbake. Det en veldig hyggelig kamp av Gabriel Setterblom på høyre benken. Lyser ut igjen. Sagåsen tilbake. Christian og Sølven sitter der da. Det hadde jo vært selvskrevet i forsvaret ankomsten hvis det hadde vært OL-kamp i dag. Men skal Sølven kjøres mye offensivt også mot Argentina i morgen. Og ingen skal kjøre tre fulle kamper midt i travle klubbperioder. Viser frem fintene sine, men kommer i spissvinkel her, Hallgren. Og det blir redning på Løkqvist. Og så Hallgren ute igjen. Ja, han har nesten ikke stått i forsvaret, men har likevel klart å dra på seg to minutter. Han har rukket å komme hit to ganger. Første mål Pytlik var soleklar, så er det han river og drar da. Trøya der. Ja, litt kjedelig. Kommer inn og får en A-lags debut her med mange forfall der. Har lyst til å vise seg frem, lyst til å ta tak, og så blir det så mye tak at det blir to minutter ut av det. Kommer inn, og selv om man helt fersk, så drømmer man jo om en OL-plass. Og man en anvendelig spiller. På små flater, men ja. Det strålende, rett og slett. Ja da, det med en mindre der, så ser de vekslingene her. Pytlik Gitzel og til slutt av Lukas Jørgensen. Så var en ny norsk tomålsledelse borte. 20-20 etter 28 minutter. Så allerede nå overgått også den Kroatia-Argentina-kampen tidligere ettermiddag. Og så kommer det timeout fra Ville. Vi handler for, han har ikke forhandlet skud nu. Så forstår ikke, hvorfor vi bliver ved med at stå derinde. Angrebsmæssigt spiller vi her, hvis vi i overtal. Fint nok. Spiller vi, du skal holde øje med Lukas ind under. Når det så løber Lukas under. Skal du længere over midten, hvis du vil? Vi starter med Tyskland højre. Er vi med? Tyskland høyre. Så kjører vi Nordsjælland ISO. Og så kommer du i krysset. Ok? Jeg går inn. Ja, det kjelse-greia. Og så kommer du bredt. Er vi med? Men Tyskland først. Hvis det 5-1, så kjører vi Tyskland og så Island. Nei, jeg mener Nordtårn og så Island. Ja, får vi se om vi får kjørt Nord-Europa rundt. Om det fungerer. Vi har håp og tro. Kirkeløkke ligger og presser mot Sagåsen der. Setterblom slipper tilbake, og så fyrer han. Bra grep av Norge.
Perfekt satt opp. Og så var det det å komme inn. Ja, så var det det å bytte inn tidsnok da. Sævre prøver å ta en Usain Bolt inn I målet der, men det gikk ikke. Der ballen I mål, så ser vi da Løkqvist fram til midten, og så Gidsel der. 21-21 inn I det siste spilleminuttet. I EM så ble det altså 29-23 til danskene I oppkjøringen til EM I januar, 27-27. Så dette her har vært en fartsfest uten like. Sagosen igjen, tar tak nå. Så det de å få gjort bytte da. Ja, holder den litt rann, så vi oss på min rask. Straks fulltallig. Det vi der. Ja, det seks blir det norske forsvaret. Gidsen kikker opp, ser at det sekunder igjen. Andersson og Arnolsen. Og Gidsel, Sæverås der. Den til Barthold. Der tiden ute, så han får ikke sin sjuende stopper på seks. Men Norge altså til pause med 22-21. Det bare å løsne på sikkerhetsbeltene nå. Men husk å feste dem når vi tilbake om litt.